Hvem er dere? Rikke. Maja. Ona Fenn. Dette er ikke verden, da. Det er Torgata. Så du det? Åh, du kommer til å bli så berømt, Rikke. Det er ikke ganske rart det ikke har skjedd det nå. Asfaltenglene? Mm. Vi tar sjake, liksom. Det her er en liga med en mektig hovedmann som selger stoff for millioner av kroner. Jeg tror vi tar det her nede på stasjonen, ja. Jeg har aldri gjort noe galt i hele sitt liv. Hva tror du det er i de posene her? Potetmel? Vi har den skyldige. De arresterte broren min. Noen ganger, vet du, så er det sånn at du kanskje ikke kjenner folk så godt som det du tror. Hvis jeg var politiet, ville jeg skjønt at han var uskyldig med en gang. Men det er jo bare det vi må gjøre. Ok. Det finnes to måter å komme til restauranten på. Heis, ikke mulig. Enten må vi gjennom restaurant til Shang. Restaurant, ikke mulig. Eller? Det var langt ned.